få de voksne til å leke med. Kaffe latte. Hvis de kommer, så får de godteri. I konkurranser. Så skal jeg heie på dem når de skikkelig ned. Selv om bakken med meg, og jeg skal la dem vinne. De voksne blir bare kjedeligere og kjedeligere. Derfor har vi tatt over Trysil for å lære voksne å leke igjen. Velkommen til mitt hotell. Nå kan dere sjekke inn. Oi. Må vi smake? Ja. Se. Is mer. Gulvet er lava. Tenk ja før du sier nei. Snakk med bestevenn. Tøys med fremmede. Lek med barna. Bruk fantasien. Bruk naturen som en lekepark. Kjære alle barn i Trysil, tusen takk for de veldig fine forslagene til lekende leveregler for voksne som dere har sendt med. Jeg er sikker på at levereglene vil bidra til mange fine og morsomme opplevelser for store og små. Til beste for folkehelsen. Og sykle inn i mitt slott.